I denne videoen spiller jeg Killer in the Cabin mot en haug av andre norske youtubere. Vi drar alle på en hyttetur langt ute i Ødemarka, men en av oss er en morder. Klarer vi å slippe unna eller drepe morderen alle uten å bli oppdaget? Trykk liker og abonner. Oi, buss! Er dette bussen vår? Dennis, er det du som har kjørt? Går du rett i angrep? Martin er morderen! Nei, stem Dennis! Nei, nå blir det kaldt. Vi må inn i hytta. Få på noe absint og få på noe shots. Få på jacuzzien, gutta. Og nå absint. Skal du sove oppi der, da? Du, det folk ikke vet er at Viktor Sotberg har reddet livet mitt en gang. Men det kommer en annen gang. Alle sammen, jeg har våpen. Ikke morder. Hvis du dreper her, så vet dere at jeg er sheriffen. Det er ikke så betryggende. Jeg tror ikke noe på det når du sikter på meg på den måten. Oi. Fried fish? Muffins, eates, meat stew, fish soup. Kan jeg lage meat stew? Er du kokk? Ja, jeg er kokk. Ok, jeg og TantePose drar ut og finner ting. Hvis en av oss dør, så er den andre borte. Sier fra om dere ser en jacuzzi. Hvor ble jeg alle sammen? Jeg er helt alene. Men det er jo kanskje betryggende, for det er ingen som kommer til å drepe meg. Ok. Muffins? Da mangler jeg blåbær. Må jeg ut og finne blåbær da, eller? Hvor er all maten? Nå er det altså så... Hvor er alle sammen? Det er kaldt også, jeg tror ikke jeg tør å... Jeg tror ikke jeg tør, jeg. Jeg får holde kåken, jeg. Det er greit, det. Hei! Osan! Det er meg, Martin. Jeg er inne i hytta. Jeg er helt alene, kan noen hjelpe meg? Jeg prøver å skjønne hvordan jeg lager mat. Jeg har funnet noen ingredienser, men jeg mangler noe. Hva er det du mangler? Jeg mangler 10 blåbær. Eventuelt så vil jeg ha litt vin, litt kjøtt og litt salt. Ja, vin. Kan jeg få litt vin? Legg det i skapet her, Jeg heller legit boss. Åh, løk, nice. Jeg liker løken til Broon, den er alltid god. Jeg trenger kjøtt. Er det noen som har kjøtt? Er det noen som gidder å drepe noen så vi har noe kjøtt til middag? Takk. Hvem er det som... Nei! TantePose er morderen! Broonstar drepte TantePose! Hæ? Var det ikke TantePose som drepte Broonstar? Nei, hæ? Broonstar lever! Han var kniv! Åja! Det er Broonstar! Ja, TantePose stakk Multiguru. Nei, det er jo Broonstar! Nei, Multiguru! Osan, du vet jo det! Det er ikke Multiguru. Takk. Jeg har lagt middag til oss, Dennis! Det er middag inne. Du prøvde TantePose å drepe meg. Prøv å stemme ut TantePose, da. Hvordan stemmer man? Ja, jeg har stemt den ut. Stem på Killer is dead. Se hva som skjer. Nei, for da taper vi! Nei, Viktor! Jeg er også enig i at TantePose stabba meg litt. Ok, men kan jeg bare få deres oppmerksomhet litt grann? Fordi jeg, Osan, TantePose og Broonstar var i hytta. Jeg går opp og blir stabba av TantePose, og så kommer Broonstar ut med kniv og har drept TantePose. Jeg tror ikke det er noen som hører på hva jeg sier. Osan, du er med på å finne morderen. Så kan vi tro at det var TantePose-morderen? Hva er det som skjer?! Hva er det drøtte Broonstar?! Ler du ondt nå, Osan? Vet du hvor rart det er at noen kvelte Broon? Han var den eneste vi hadde som var søs. Ja, jeg skjønner ingenting. Hvorfor er begge de som var søs død? Det er Ruben! Jeg skjønner. Kom inn og ta meg her i soverommet. Ruben er bad guy. Han har lagt en trap der. Ikke gå inn. Ruben! Hvem ut Ruben? Nei, jeg er med. Jeg skjønner ingenting av hva som skjer. Jeg er skuffet, Ruben. Ja, var det Ruben? Nei. Jo, men nå må vi stemme om vi tror at morderne dør eller ikke. Oi, Åsan død for han hadde ikke noe mer liv. Hæ? Åsan! Faen. Og nøkkel og alt, jo. Jeg er allergisk mot noobs. Sorry. Skal vi stemme på at vi tror at morderne dør, da? Ja. Ruben. Killer is dead. Yes. Oi. Vi driver en ås, da. Fuck ås, da. Hva skjer hvis vi får ut til yes, og så er det ikke det? Da tapper vi. Ja, men det må være... Ja, jeg sa det jo! En av de tingene jeg sa i hvert fall. Velkommen dit, folkens! Det her blir veldig koselig. Vi må seriøst slutte å la Dennis kjøre bussen. Det går til helvete hver gang. Det er... Jeg skal lage middag. Følg med nå. Løk. Baking powder. Løk igjen. Fiskestang. Ja, ja. Du lager mat allerede, Martin. Vet du, nå stoler jeg på deg fordi du faktisk bidrar. Ja, jeg er snill, og jeg er sulten hele tiden, så jeg er en fyr for fellesskapet. Diplomat, om du vil. Kan jeg bruke den? Ja, ikke sant? Nei, jeg er trygg. Jeg er ikke mistenkelig, jeg er trygg. Er det noen som vil hjelpe meg med vannet her? Ja, jeg kommer. Hvor er du? Jeg vet ikke helt hvor du er, jeg. Hvorfor springer du med oss, Martin? Fordi jeg skal være beskyttet. Jeg orker ikke at noen skal drepe meg. Er det varme her? Ja, der, ja. Åh. Du er jævla flink. You need an empty. Kan du hjelpe meg, eller hogge ved? Jeg går og hogger ved. All right. Kan jeg, hvordan... Det var ikke så lett det her. Press E to start to stop chopping wood. Ja, der ja. Aha. Er det noen som gidder å gjøre noe ordentlig arbeid her, eller? Sånn, det er sikkert nok. Hei alle sammen, jeg har ved. Hei alle sammen, jeg har ved. Trenger vi ved? Nei, vi trenger jo ikke ved. Skal vi lage noe mat til det, Martin? Jeg prøver. Ja, du, legg det inni her. Legg det inni her enn så lenge. Jeg har gjort det allerede. Ok, da skal jeg lage. Hvordan man finner på vann? Hvordan man gjør det? Får vi mat her, liksom? Ja, nå. Vent litt. Får du kjapt mat, så jeg... Jeg løper her, så jeg finner på vannpassene. Sånn, nå lager vi. Lager man nå? Kan jeg spise det? Jeg vet ikke om... Hvordan spiser man det? Broren min er død, kan jeg spise noe mat? Det er mer mat i andre etasje. Vi tar og spiser Ruben da. Ja, bra. Ta også parteren så vi får noe biff. Ruben er død? Ruben er død! Jeg drepte Ruben! Hæ? Jeg drepte han. Hvorfor det? Jeg drepte Ruben. Åh, han kverte Ruben. Hvorfor det? Jeg drepte Ruben. Fordi han slo meg, og etterpå så la han ut en bjørnefelle. Og så la han ut en bjørnefelle. Morder! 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 Jeg er ikke morder! Kom her og sånn, kom her og sånn, din morder, kom her og sånn, din morder, kom her og sånn, kom her og sånn, og sånn. Viktor, hjelp! Hæ? Jeg feller noen, Martin! Jeg så at det så meg. Jeg er morder! Jeg måtte gjøre det! Nå har jeg noe mat, så er det bare hvis dere vil ha. Nei! Viktor? Viktor prøver å stabbe meg? Ja, du drepte Åsa, han sa du var morderen. Ja, han drepte Ruben. Der, ja. Nei, det tror jeg ikke på! Jo, det er sant! Det er sant! Jeg skal snappe! Du drepte Åsa, du! Du drepte den! Prøv da! Jeg har ikke noe valg. Jeg må gjøre det. Hvorfor driver du og dreper folk, da? Fordi de sier at de skal drepe meg. Er det mat her? Ok, det er i hvert fall ikke hvito. Nei, altså, en ærlig pose. Jeg tror egentlig bare å... Det er ferdig. Nå skjer det! Det er egentlig ikke meg! De bare har lyst... Altså, Viktor hadde lyst til å drepe meg, og Osan drepte Ruben, så jeg bare tar og er dommer! Flere folk... Lokal diktator, og du sikter deg og rykker på meg! Ikke drep meg! TantePose stabber! TantePose stabber! Dennis, det må jo være du. Hvem er det? Ja. Slutt å si det. Ok, gutter. Gutter, jeg angrer på det jeg har gjort, ok? Kan dere tilgi meg? Jeg tror morderen er død nå. Skal vi stemme Multiguru, eller? Ja, vi gjør det. Jeg tror det er Multiguru, jeg. Vi tar en Multiguru, vi stemmer Multiguru. Jeg mener det er Multiguru. Yes, da stemmer Multiguru. Det er det morsomste. Det er det morsomste. Sorry, Martin. Jeg tar en vinflaske. Åh, det var jævlig gøy. Det er ikke min, han nå. Det var jævlig gøy. Ja, men var det ikke Martin? Jo, men du håper på at vi tror at han er død. At vi har funnet den. Ja, killer is dead. Sånn var det, sånn. Er det bare meg igjen? Er du rødde? Gutta? Rune Carter! Finn at stemt feil! Åh, så jævlig gøy! Det var jævlig gøy! Ja, vi ble lurt. Sorry, Martin. Ja, men Dennis, det er det morsomste. Det var dritgøy. Jeg kjenner ikke å bidra. Ja, det er det. Åh. Og han tok den kula. Det var ikke meg. Han tok den kula. Nå gidder jeg ikke å lage mat, fordi jeg har gjort det 2 runder på rad, så det er ingen som har spist maten min. Hva faen? Hæ? Hvordan funker det her? Nå er jeg veldig forvirret. Martin? Ja? Kom deg vekk fra meg. Hvorfor det? Etter i stad så stoler jeg ikke på deg. Nei, jeg skjønner det godt. Jeg beklager. Jeg skal gå og sove litt, jeg. Dette var en relativt rolig start. Nå er jeg litt redd, jeg. Alle har jo luta alt. Oi, der, ja. Hei. Nei, men jeg er her inne. Er det lut her inne? Jeg legger litt mer mat her nede, jeg. Vi har masse mel og løk, ass. Hallo, ikke... Rob! Stengte du meg seriøst inni, Rob? Jeg har ikke gjort noen ting, Martin. Rob! Har du klart å låse deg selv inne? Martin, hvor er du? Hvor er du? Hjelp deg. Han har stengt... Rob har stengt meg inne! Rob har morderen! Han saboterer! Nei, jeg har ikke gjort det. Jeg sitter fast! Er du der, Rob? Gjorde du det? Nei! Ja, det er han! Rune! Drep, Rob! Rune er gal! Jeg kommer til å sulte i hjel! Hvem er det som... Slipp meg ut! Rob! Er Rob død? Nei, ikke enda. Ja, nå har jeg fiksa det. Jeg fiksa det, Multi. Jeg kommer meg fortsatt ikke ut. Kan noen andre prøve å lokke opp døra? Vent da, vi kan sjekke. Ja, han hadde masse fint, han. Ja, hvis han nøkker, så kan vi åpne opp for Multi. Drepte dere opp? Ja, jeg tok en for laget hjemme. Ja, takk. Der er du. Ja, ok. Åh, TantePose. Åh, kan jeg ønske det var den ordentlige tanta mi, for å si det sånn. Her var det jo ingenting. Jeg prøvde febrilsk å finne et våpen, for jeg visste ikke at jeg fikk ikke ned det. Åh, det er kaldt. Holy shit, det er kaldt ute. Hvor er det folk er da? Hva skjer? Ja, jeg tror det burde jo egentlig holde ganske lenge. Oi, hei Dennis. Halla, hva skjer, bro? Jeg prøver å finne noe... Åh, der ja. Prøver å finne noe loot, men det er liksom ikke så mye loot her lenger. Nei, jeg tenkte jeg skulle gå og dra på eventyr, jeg. Ja, jeg blir med på det, ja. Jeg skal stikke på eventyr, så lenge du lover ikke å drepe meg. Jeg lover. Ok. Men jeg er klar når du er klar. Ja. Jeg har fiskestang, jeg har antidote også, by the way. Det er sånn, i tilfelle noen klarer å bli forgiftet på en eller annen måte. Og så har jeg også matches, jeg har økt. Jeg er egentlig litt tørst, så jeg må drikke litt vann. Nå trenger jeg vann, da. Jeg trenger også vann, egentlig. Oi, faen, der ligger Rob. Hæ? Rune er rød! Det er noe som... Men faen! Ja, fuck han, egentlig. Nei, vi drar... Jeg tenkte, kan vi dra over elva her? Åh, kan man faktisk gå utover i mappet her? Det visste jeg ikke. Åh, shit. Hva sier du? Vi må pumpe. Du er ikke slemming igjen? Jeg er ikke slemming. Ok, jeg skal komme med en innrømmelse. Oi. Plukket du opp en kjeks på, i hytta der? Ja. Har du spist den? Nei, ikke enda. Ikke spist den. Ok. Hvordan gjør man det? Hæ? Hvordan gjør man det? Jeg kan ikke fortelle mine hemmelige triks. Her er det masse blåbær, men jeg trenger ikke det dritt. Hæ, vi trenger jo det. Jeg trenger grov jakter. Vi trenger en hagle så vi kan beskytte oss mot, jeg regner med Viktor. Ja, men jeg har hagle. Du har hagle? Jeg har skudd hvis jeg kan få hagla. Nei, men jeg kan love deg at jeg ikke skytter deg. Ok. Så skal jeg... Du blir å drepe meg, eller? Jeg trenger hagla! Dennis, jeg trenger hagla! Dennis, jeg beklager. Jeg trenger hagla. Nei, jeg kan faen ikke stabbe deg! Å, der ja. Sorry, Dennis. Jeg trenger hagla. Beklager. Nå kommer de sikkert til å stemme på meg, da, for jeg ikke er i området. Det er jo en stor tabbe, egentlig. Men mohahaha! Jeg hagler. Nei, der døde også. Ok, jeg kan ikke lage. Hvor er det der? TantePose? Nei. Hvor er du, TantePose? Nei. Hvor er du, TantePose? Nei. Hvor er du, TantePose? Nei. TantePose! Ja! Jeg vant det? Eller hva skjedde nå? Ja, nei altså... Ja? Jeg skal si til Martin at det poisonet. Ja! Jeg er morderen! Jeg så at du skjøyt Broonstar rett utenfor soverommet når jeg sov, og så hadde jeg 1 sekund igjen og søvn, og så kjente jeg opp. Ja, det var faen meg flaks at alle var oppi der, så jeg kunne bare ta en etter en der oppe.